Så folkens, hjertelig velkommen. Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på Mathias spiller. I dag så spiller jeg litt Clash Royale, mente jeg. Ja. Men egentlig så tenkte jeg vi skulle gå inn på YouTube-kanalen min. Jeg har slettet YouTube, så jeg må gå inn på Google. Søke på åpne, sånn, da er jeg inne på YouTube. Så må jeg gjøre det for å komme inn på YouTube. Her har vi kanalen. Her har vi videoen jeg har lagt ut. Rakker kvæft, mener jeg. Episode 1. Men ny pult. Oi, det er midt i magasin. Så jeg har tatt hei, jeg er kanalen. Så dere kan skrive i kommentarer tilbake. Det er litt bare å gjøre. Så ses vi i neste episode. Videoen her skulle egentlig ikke være så lenge, for jeg kan ikke at den skulle være så lenge. Men tusen takk for at dere så på. Abonner på kanalen. Lik videoen, så ses vi neste gang. Ha det.